Hei, jeg heter Jan Erik og er historielærer. På bildet bak her så ser dere da en øvelse i 1914 i Østfold, i forbindelse med da at krigen i Europa har brutt ut. Og det vi skal se på nå er da perioden, altså norsk selvstendighet fra 1905, og til og med altså hvordan dette er, hvilken påvirkning dette har for Første verdenskrig og Norges rolle der da. Det er jo for så vidt i kompetansemålene om å drøfte bakgrunnen for verdenskrigene og et utvalg andre sentrale kriger eller konflikter og reflektere over om fredsslutninger har bidratt til å skape fred og forsoning. Men det handler litt sånn innledningsvis også om hvordan man da ser på teknologiske omveltninger, altså spesielt da i Norge, og kan si innføring av tungindustri da i Norge. Bak dere ser dere et maleri av Vemork og kan si fabrikkene da på Rjukan. Dette er da på en måte det norske eventyret basert på Norsk Hydro. Og hva gjorde man der? Jo, det var jo produksjon av kunstgjødsel. Og dette var jo stor eksport av. Dette her var på en måte svært kraftkrevende. Og derfor så la man jo Rjukanfossen i rør. Og i tillegg så er det jo sterkt kapitalkrevende. Så det var jo enorme investeringer som ikke kunne gjøres av én person, men ja, større konsern da. Så når Vemork kraftverk ble satt i drift i 1911, altså ved det fossefallet, så var det verdens største i sitt slag. Bare for å vise betydningen av denne tungindustrien. Som sagt, i 1905 så blir Norge da selvstendig, det vil si vi på en måte får kontroll over hele samfunnet vårt, også utenrikspolitikken, så unionen med Sverige oppløses. Og det er jo akkurat nå vi står på egne bein, og denne vannkraftutbyggingen som for så vidt også har skjedd tidligere, det fortsetter jo. Og det som på en måte er det store spørsmålet de første årene, og for så vidt i dag også, er altså Norge besitter store, kan si, naturressurser, og så handler det om da hvordan forvalte det da. Så det var en del diskusjoner om hvem skal eie, kan si, norske naturressurser. Og på Stortinget så fikk man da, kan si, regulert dette her ved konsesjonslovene. Som betyr i praksis at det er lov å, altså man får konsesjon for å drive, men man eier ikke. Så det der med at man investerer kanskje i norsk natur og kraftproduksjon, så betyr ikke at de eier ressursene. Og man har det man kaller hjemfallsrett, altså at det tilfaller staten da etter et visst antall år. Og dette visste man for så vidt ikke da, men det her blir også brukt om forvaltning av oljeressursene, kan si fra 1970. I tillegg så skjer det også en del sånne krav om bedre betingelser i arbeidslivet, altså kallet HMS. Så vi fikk en fabrikktilsynslov som skulle rette på en del ting, og også et lov om arbeidevern. Så nå får på en måte fabrikkene, kan si, er underlagt av mer kontroll enn det har vært tidligere. Og vi får også det vi kaller sosiale spørsmål, eller sosialpolitikk. Og Venstre som parti, de sitter med regjeringsmakta altså fra 1912 til 1920. Og spiller en betydelig rolle i, kan si, altså i takt med at Norge blir industrialisert, så kommer også både reguleringer av kapitalismen da. Og vi ser på sett og vis en sånn gryende tendenser da, til en type velferdsstat sånn som vi kjenner i dag. Så Venstres sosiale reformer, det går på mange plan. Og når vi snakker om demokratiseringsprosess sånn generelt,
så snakker vi jo veldig ofte om politisk innflytelse og stemmerett og sånn. Men dette her handler jo også om betingelsene for de livene vi lever. Og det er akkurat dette, altså det å gjennomføre en del sosiale reformer som ivaretar flere og større grupper, også et snev av økonomisk sikkerhet da, for visse grupper. Og et spesielt tema er jo da kvinnene og barn. Og kvinnenes rolle, det ble jo på sett og vis styrka gjennom egen kamp om stemmerett i 1913. Noen år senere så kommer da det som kalles de Kaspersky barnelovene. Og da blir forsørgeransvar plassert på menn. Og nå er det ikke mulig på en måte å slippe unna farskap, som var en del tilfeller for enkelte kvinner som ble på en måte satt i hva de kaller uløkka da. Og de lovene som kommer nå, de sikrer på en måte kvinnene, altså rett til ytelse fra barnefaren, og selve barnene arverett på lik linje med, kan si, ektefødte. Og det som egentlig nå skjer er at det er dobbeltmoralen som lenge har vært tilfelle, som nå blir brakt til livs. Og Herbert Berner, han argumenterer, kan si, i denne diskusjonen her, da, at menn kunne drive tøyløsheten som profesjonelle forførere uten å rammes, mens kvinnene ble knuget av nød og skam. Og nå skal vi se litt mer spesielt da på disse Kaspersky barnelovene. Her er det en karikatur da fra kan si, opposisjonen, eller de som er imot denne sosiale lovgivningen. Hvor da han måtte også ansvar for disse avleggerne. Men det her representerer egentlig liksom mannens holdninger, tenker jeg da, i den tida der. Og han er også veldig godt støttet av en berømt kanskje, kvinne og feminist, Katti Anker Møller. Så her er lovene som ble inngått, altså det er tre. Og i den første loven ble barnets rettigheter kraftig styrket i det at barnet fikk rett til farens navn, altså etternavn, og arv. Og barn som var født utenfor ekteskap fikk de samme rettigheter som barn født innenfor ekteskap. Samtidig ble det gitt regler som sikret moren økonomisk hjelp fra faren allerede fra fødselen av. Så nå kunne man idømmes på et farskap. Og nå kunne ikke lenger menn forføre tjenestepiken. Det var ofte det som var tilfellet, uten å stått ansvar. Da ble det heller liksom, fjernet fra stedet. Så dette er, etter mitt skjønn i hvert fall, en sånn stor, mye bedre måte å forvalte loven på enn det som har vært tidligere. Norge under Første verdenskrig. Det vi kan si er jo at Norge og Norden tviholder på nøytraliteten. De ser ingen grunn til å ta del i denne konflikten som pågår. Men man må jo forholde seg til det, altså man er jo en del av Europa. Og det viser seg da etter hvert at krigen, eller Første verdenskrig, det blir for regjeringen en utenrikspolitisk balansekunst. Fordi det er stor etterspørsel fra de krigførende partene etter norske varer. Og den som leder det er jo da en som heter Gunnar Knudsen, statsminister i denne perioden. Og denne karikaturen da, som dere ser her, den kan si, illustrerer hvordan denne utenrikspolitiske balansekunsten da er. Altså, redd for å bli en del av krigen, men hvordan skal man forvalte da, kan si, Norges posisjon i krigen? Og det som skjer er at til tross for nøytraliteten, så blir vi mer eller mindre tvunget av britene til å stoppe eksporten til Tyskland.
Og det skyldes jo også for så vidt tyskernes kan si, ubåtjakt etter skip, som da også kan si, rammer forsyninger til Storbritannia. Så fra 1917 så er det mer riktig å si at Norge ble en nøytral alliert, og vi kobla oss mye mer på Storbritannia. Innad i Norge så skjerpes klassemotsetningene. Altså, krigen fører til større forskjeller i samfunnet. Og kan si, én ting, og det er kanskje de første årene, så er det vi kaller jobbetid, eller jobbtid. Og det er jo gode tider på børsen. For disse som spekulerte i skipsaksjer og sånt noe, kunne jo tjene enorme penger på dette her. Og shippingselskapene, de gjorde hadde gode betingelser. Men det er klart, nå er det noen som skulle frakte dette her, og til hvilken pris. Og det var mange norske sjøfolk som forliste da, som følge av å frakte varer da, enten til Tyskland eller til England. Vi snakker om ca. 2000 personer som er offer for krigen, da. Og så har vi da den siste fasen, altså krigen i seg selv, den skaper jo varemangel. Og da stiger prisene, og vi får inflasjon. Og det her rammer jo folk flest. Det er klart, de som har penger, de klarer det. Men for folk flest så er dette da det vi definerer som en dyrtid. Og nå ser vi kanskje et større innslag av en statlig involvering i økonomien. Så vi sier gjerne at første verdenskrig ble derfor et brudd med den økonomiske liberalismen, og folk flest, altså spesielt i arbeiderbevegelsen, men også folk flest, blir på en måte litt mer positivt innstilt til at staten faktisk sikrer et minimum. F.eks. prisdirektorat og rasjonering av visse varer, sånn at ikke det altså det er bare de rike som får, da. Så første verdenskrig skjerper motsetningene fordi forskjellene har blitt større. Nå vil jeg at dere skal tenke litt over da, spesielt første verdenskrig, men det er klart, dette her er jo aktuelt i enhver type krig. Altså om nøytrale land eller nøytralitet. Og jeg vil at dere skal tenke litt over, altså hva tenker du om at nøytrale land kan selge varer til stridførende parter i konflikt? Og det andre som jeg vil dere skal tenke på, er altså, og hva med de norske sjøfolkene som ofret livet for denne handelen? Altså for skipsrederne, da.